damesjekking, ja. Nå er jeg dårlig på det da, men de sier jo liksom jordbær og sånne ting da, men liksom jeg vil si at jeg tar en sånn vannmelon og så skjærer den opp i litt sånne grove stykker sånn at når du spiser så må du slafse litt liksom. Og hvis du liksom da allikevel da klarer å dra på dama etter at det har rent litt sånn melonsaft og litt sånn, da er det en bra dame. Ikke sant? Jeg kan ikke ha en dame som jeg må spise liksom jordbær sånn. For det går ikke. Når jeg chopper opp en melon liksom, så chopper jeg den opp og så spiser jeg den og som en hulebor. Så det var vel det. Det var en liten sånn der test, vil jeg tro. Hvis jeg skulle begynt å date nå, så skulle jeg begynt med det. Så det et tips hvis du skal ut og date en dame. Ta så og se hvordan jeg spiser melonen, og hvis du tåler at du griser litt når du spiser melonen, så er det bra dame.